ledning och den tappre Holtermann. Da hager Lange og Stjørdal så tappert for start på plan. Etter at tyskerne har sett I land en motorsykkelist som ba Verners flyplass gi seg på så og så lang frist. Da var det major Holtermann jo vært så salig uforlekt med sin kollega Vettlesen som ville overgi seg mot sin plekk. Og Holtermann tog skrittet ut av Verners med en tropp og sommersesjen opp I Hegra for der og så kampen opp. I Hegra der lå en festning som heter Yngste Kleiven Fort. Det var bøkt I 1909 og temmelig solid gjort. Min snøn og ammunisjonskur og kanona og mer til. Hermod og major Holtermann og karen hang seg ned. Våpensmenan Johan Øverskidan gikk og klikka på hver kanon. Og kokken fredda gammel hermetikk og delt ut stridsstrasjon. Kapten Elvien han ga instruksa til en kanongjeng på 29. Mens kapten Stenersen raska sammen med infanteri. Ved Hegra bru har Fennik Bergstrøm en mitraljøse post. Og da tysken kom så bytt maskina, Hans Olav stod flor host. Og tyskerne han datt om kull, for hvert skudd som smalt. Men på vestflanken slo dem seg fram, og Fennik Bergstrøm falt. Men I gaden han tok en telefon, og han holdt mann beskjed. Nå kommer det tyske angrep, bare forberedt på det. Det var de siste ord som Hans Jørgen Gaden sa. Tyskerne de har nå fram, og skjøt gaden bak han fra. Og kanonene de åpna ild, og skjøtterne dem behag. De treff bilen til Obersveis, den tyske sjefen for Trøndelag. Og kapten Stenersen og en soldata, de gikk til kraftig offensiv. Og vann en første seier, det gikk mange tyske liv. Så stormet tysken på, med flere hundre mann. Bomba og mitraljøse ild, sett himmelen I brand. Men karene opp I festningen, sekta tog det kaldt. Og før kampen var slutt I Hegra, har nesten tusen tyske falt. Og sjefen for forsyningstroppen var en løytnant som het Ness. Når han får utbredd rundt I bygden, var han rettelig I sitt ess. Han lura de tyske vaktpostene 15-20 gong. På Steinkjer fikk en ammunisjon, og på Stjørdal hersket alt en plong. Og var han der vart frakta til Lånke med raste bil. Så var skipa for dem var han fram, det var godt å være mil. Lånke fungerte som tren, mens Hegra fungerte som front. Tysken frelt seg bak I nakken, aldri hadde han sett noe sånt. Og Hegra sanitetsforening vart oppsatt som sanitet. Og opp I festningen gikk sykesøstra, han bang og kurert. Og Spanierkjemperen Dr. Finsen, han gikk I kuleregnet ut. Og bare I sine hender, mange såre gutt. I sykestua hadde de radio, de hørte London og Paris. Som meldte om andre folk fra andre land som kjempet på sånne vis. Festningen oppe I Hegra vart populær I mangt et land. Vi ble på 30 grad I meg og alt er meld.